Taking the shot. Er du glad i actionfilmer uten action? Eller skrekkfilmer? Uten skrekk. Da kommer du til å elske opplevelsen av å kjøpe en splitter ny flatskjerm-TV uten noe ekstra lydsystem. For med den ræva lyden du får ut av TVens små innebygde plasshøyttalere, er du garantert dritkjedelig filmkøller. Men for de av dere som faktisk bryr dere om film og vil ha den ekte kinoopplevelsen hjemme, stikk innom Hi-Fi-klubben da vel. Her finnes TV-lyd i alle former, størrelser og prisklasser. Til og med små usynlige løsninger som det her er 1 million ganger bedre enn TV-en. Kom og hør forskjellen da. Bad sound kills good movies.